Ok. Hei. Aner ikke hvordan mus er her nå. Det er jo motløst. Ja, sikkert ikke så bra. Samme det. Nå har vi B-rolla lenge nok. Nå er klokka faktisk snart part på ett. Jeg venter på Marlene, venninna mi, som har fått baby, som er sammen med Lars. Som er sporty spaces begge to. Han har trenet til alpinlandslaget, og hun er bare... Ja, jævlig sporty. Så det blir dritthyggelig. De skal komme og sjekke ut det nye senteret, Adrenalin. Dere har jo sett min dag starta tidlig på med disse eyebagsene. Jeg har fått så sykt til at det er så deilig om morgenen. Ha den i kjøleskapet. Flekke på de der iskalle her under. Nydelig. Kaffe og litt lett frokost. Og så har jeg dette prosjektet mitt etter at jeg pusset opp. Det hoper seg opp med ting man ikke skal ha, men du bare legger det i kjelleren. Så for noen uker siden så rydde jeg det ut av kjelleren, og så har det ligget et sted i treningsrommet. Hver gang jeg går forbi det, det er noe av det verste jeg vet, det er å ha rot i treningsrommet mitt. For da føler jeg at jeg ikke er noe bra menneske. Så når jeg har fått ryddet absolutt alt sammen ut og inn i bilen min, jeg hadde 50% av det i bilen min fra før, kjørte rundt det i to uker. Nå har jeg alt i bilen min. Og jeg sier til dere nå, jeg skal på fyllinga i dag. Selv om jeg valgte den verste dagen ever, la meg vise dere. Snø jo katter. Synes kanskje ikke så godt på kamera, men det gjør det. Så da får man igjen da, for å utsette ting. Så det skal vi gjøre. Ja, så jeg rydda. Og så satt det så langt inne og ta en litt økt, men jeg gjorde det. I desember har jeg vært veldig flink til å prøve å tenke på treninga som liksom, tannpuss. Jeg sa det til den nye gjengen nå. Bare møte opp. Gjør så godt du kan. Ikke legg så mye i økta, for vi gjør ofte økta mye verre i forkant enn det den faktisk er. Kjør på! Og det gjorde jeg. Og nå er jeg her. Og så skal vi på fylle etterpå. Ja. Dette er siste helgen før jul og nyttår, tror jeg. Det er som sagt... jeg vet ikke om jeg sa det. Det er torsdag 21. i dag. Så er det jul. Ja, hele greia. Det skal vi snakke mer om etterpå. Nå venter vi på Marlene og Lars. Imens jeg venter på deg, så sitter jeg og jobber litt på telefonen. Som jeg liker godt, men jeg liker det også ikke så godt, fordi jeg føler det ser ut som om jeg bare sitter og spiller Snake eller noe. Men i 9 av 10 tilfeller, hvis jeg sitter på telefonen min, så er det fordi jeg jobber. Just saying. Siden sist så har jeg vært hjemme om... Nei, siden sist så har jeg vært på fyllinga. Det var digg, ass. Det er så mye mer fort gjort enn det man tenker at det er i forkant. Det som er stress er å rydde den i bilen. Og når du er der, de hjelper deg. Og det er bare så god følelse. Du føler at du blir 10 kilo lettere. Elsker det. Så dro jeg hjem, rydda, satt på vaskemaskinen, eller prøvde å få inn all vask før jul. Og så til frisøren med Mini, spiste en nydelig baguette. Jeg har så henge på baguetter om dagen. Og nå er jeg tilbake på adrenalin, klokka er 7, fordi jeg skal ha en gruppetime. Så nå bare gønner vi på, så tar vi en fot i bakken etter det. Nå ser jeg jul da, og når du ser den vloggen her, så vet jeg at det er jul. Det er ikke jul for meg helt ennå. Snart. Alright. Da var gruppetimen min ferdig. Adrenalin Athletic. Nydelig, klassisk sirkeløkt, which I love. Og jeg har bare spilt inn en liten sånn stretching-sekvens. Jeg har jo julekalender i trent. Slipper en liten ny stretching-sekvens hver dag. Og planen den var sånn, jeg skal lage hele på en dag. Det ble ikke sånn. Det har blitt typ en hver dag. og så hadde jeg en venninne her i sted, Marlene, tror jeg. Og da ga Lasse oss en omvisning i den riggen her. Og da, det er første gang jeg har sett, liksom, fått han til å forklare noen av hinderne. Jeg vet det høres helt sykt ut, men ting har gått i et hakka kjør for oss her, liksom. Så jeg har vært mest fokusert på styrkeavdelingen. Men hun klarte jo dette her på 0,x. Og da tenkte jeg at det kanskje jeg klarer også, men nå kjenner jeg at jeg ikke gjør det. Her skal man klare, nemlig, det er ikke noe stress å gjøre det når man holder seg i de her. Tror jeg da, så i hvert fall, altså. Men hvis du ikke gjør det, skal vi se. Altså, hvis jeg skader meg, kommer det et heftig krav til noen i Adrenalin AS. Ok, her går den. Kom hit.
Men den her forsvinner under kroppen min. Nei, det går ikke an å ikke holde seg. Jeg orker ikke det her. Nei, uff, jeg orker ikke. Altså, det er vanskeligere. Nei, jo, det er vanskeligere enn det ser ut som. Tro meg. Ok, nå skal jeg komme meg hjem. Klokka er snart 8:30, så jeg skal snart være i senga. Og dette ble jo da årets siste vlogg. Herregud, det er jo artig. Takk for at dere har fulgt meg så langt. Jeg gleder meg til et nytt og spennende år sammen med dere. Jeg har egentlig reflektert veldig mye over året som har gått i treningspodden. Så det skal jeg ikke gjøre så mye her. Men hva er det jeg ønsker å oppnå inn i 2024? Jeg har lyst til å fortsette med akkurat det jeg driver med. Jeg har lyst til at adrenalin skal gå bra. At det skal være et bærekraftig prosjekt der vi alle, både medlemmer og vi som jobber der, har det drittbra. Jeg er veldig glad for at jeg ble med på adrenalin. Det kjennes veldig riktig ut å ha et sånt samarbeidsprosjekt i jobbhverdagen min, i tillegg til det jeg gjør på egenhånd. Så det gleder jeg meg til å jobbe videre med. Jeg og Silje har jo overtatt treningspodden, så nå er den 100% vår. Og det blir spennende å jobbe med, for nå må vi ta og gleder oss til å ta enda mer eierskap til den. Før så var det et produkt som var eid av ShapeUp, men nå har vi rett og slett kjøpt ut det produktet. Så det er bra, for nå har vi masse frihet. Det er vi som styrer sjappa, men det følger også med litt ansvar. Ja. Når det kommer til trening, kosthold, jeg skal dure på, fortsette som før, da føler jeg at man gjør noe riktig når man fortsetter i samme spor som før. Nå er jeg jo snart ferdig med å programmere sterkere for januar, og vi bruker januar, februar og mars til å fortsette å bygge muskulatur og styrke, og så går vi over i det vi kaller sterkere athletic fra april. Da blir det litt mer tempo og ja, time to show off. The strength. Så blir det mer kosthold nå da, fra og med januar, og det gleder jeg meg også veldig til. Jeg gjorde jo, jeg vet ikke om jeg sa det, men han jeg jobbet med på kosthold, Johan Westers, han er fra Holland, men snakker engelsk. Jeg har ikke helt fått background storyen hans ennå. Han har en podcast som heter Talking Nutrition, og der skal jeg gjeste podden hans for å på en måte snakke litt om vår reise, men også litt om de artiklene han har skrevet for meg sterkere, og kunnskapen i de, bare for å få det fram også i et litt annet format. Så jeg gjestet den podden for første gang nå, i går var det vel. Så den kommer ut fredag i romjula. Fredag før nyttårsaften. Jeg tror den blir fin. Det er litt annerledes å snakke på engelsk selvfølgelig, men jeg tror den blir fin. Jeg likte den, ja. Så ny oppstart i Sterkere, det er jo mandag 8. januar. Vi tenkte at det er fint at folk får litt sånn tid til å bare lande litt i jula over hva skal jeg finne på nå. 8. januar, det er lov å melde seg på nå. Det burde du kanskje også hvis du er gira på plass, fordi folk er gira på trening i januar. Da setter vi i gang med helt nytt treningsprogram, helt nye fokusområder. Så hvis det er en tid du skal bli med på Sterkere, så er det nå mandag 8. januar. All info ligger nede i tekstboksen. Det kommer også til å skje veldig mye spennende med trent, og det er ikke sånn at trent er noe dårligere eller bedre enn Sterkere. Det er en annen måte å trene på. Veldig mange av oss kommer oss ikke på senteret flere ganger i uka, uansett hvor lyst vi har til det. Og det er derfor jeg har trent som et tilbud til de som trenger effektiv hjemmetrening. Der trener vi også litt mer allsidig. Det er ikke bare fokus på styrke, men også kondisjon, bevegelighet, mobilitet. Men mest av alt så er det egentlig de hjemmeøktene som jeg selv ville gjort og gjorde når jeg var mye hjemme Sylvester, på dager jeg trengte å få, ja, gjort jobben hjemme. Der trener vi også masse styrke, men på en litt annen måte. For det trenger man å gjøre når man ikke har tunge stenger og hurra meg rundt. Men både Sterkere og trent er jo ting jeg selv elsker og gjør og vil gjort selv. Det er på en måte kjernen i alt jeg driver med. Ja, så hva er du? Så all info om disse to ligger under her. Det er kun Sterkere som har en sånn deadline. Du kan kun melde deg på nå, frem til oppstart 8. januar. Og så er det en stund til oppstart igjen. Så vet du det. Og det er også nå dette kostholdsopplegget starter. Nå skal jeg komme meg hjem. Venter et par dager til hjemme før jeg skal på Geilo og feire jul der. Gjør meg litt av tur. Også nyttårsaften på et annet fjell. Så det blir en deilig jul. Og mitt mål er å koble av og hvile. Sånn at jeg kan komme sterkere tilbake. Jeg vil jobbe med meg selv med nummer én. Og se på hvile som noe jeg skal prestere på. I positiv forstand da. At hvis du skal være god og prestere bra, så må du også hvile bra. Så det er mitt fokus nå i jula. Og når hverdagen er tilbake igjen, så skal jeg dyrke jobb og alt det der, men også bare ha det fint. Viktig det? Viktig det å ha det fint. Tenk på det jula, kos deg masse, nyt god mat, drikke, venner, familie, og ta valg som får deg til å føle deg bra. Overspising på julesokken, det får deg ikke til å føle deg bra. Sitte foran julefilmen med litt snacks fra strømpa, nyte hver bit, det får deg til å føle deg bra. To litt forskjellige ting. Og beveg deg litt og gjør alle de tingene der, for da føler du deg også bra. Go after your inner voice, what makes you feel good. Dere vet. Lev vel. Nå kommer noen her, jeg skal slutte å snakke. Ha det.
can feel it in the air. It's getting colder, but yet so warm.